Da var vi inne på standen til Norsk Hi-Fi-senter, og her var vi Halvor Råstad. Og hvem dere? Og så, jeg hadde jo tidligere et firma som heter Norsk Hi-Fi-senter. Men nå har vi da slått oss sammen med et annet firma som heter AudioArt. Og AudioArt et firma som vi har kjent lenge. Altså de var egentlig med på å hjelpe oss i gang den tiden vi startet med Norsk Hi-Fi-senter. Så vi kjenner hverandre godt, og vi er da importører begge to som har slått oss sammen og da alle de merkene sammen. Ja, dere har en del veldig spennende ting her. Vi har jo Sørgen, som vi kjenner som klasse A produsent, rett og slett. Ja, det er riktig. Og for oss har det vært sånn at vi har som i første omgang satset på denne minste klasse A-forsterken. For den har vist seg lett å sende, og kundene har vært veldig fornøyd med den. I tillegg så har vi da Sørgen med en rekke betydelig større klasse A-forsterkene. De har også nå kommet med en vanlig A-forsterker, som da den rimeligste forsterken fra Sørgen. Så har vi noe som forbinder med Norsk Hi-Fi-senter. Ja. Rødforsterker fra Audiovolt. Ja, det riktig. Audiovolt er en tysk produsent. Så det her, det monteres i Tyskland og utvikles i Tyskland. Og de produserer da kun rødforsterker av, slik at de har virkelig ekspertise på det. Det den tingen jeg satser på. Og jeg ser jo at skikkelig beist her borte med noen kolossale utgangsrør. Ja. Kan du si litt om det? Det riktig. Det den nyeste modellen fra Autovel. Og det som spesielt med den, det at den bruker en rørtype som heter 6C33. Som du kan finne i en del av de dyreste amerikanske rørtypene. Men det som spesielt med den her, ja, mens amerikanerne da bare lager konstruksjoner med forforsterker og to monoblokker med den her rørtypen, og du da havner på en pris kanskje til rundt 300 000, så har Audiovel med ny teknologi vært i stand til å lage en sånn type forsterker med den rørtypen i ett kabinett. Og da gir prisen en del under 100 000, i dette tilfellet 80 000. Ja, det høres jo nektelig mye mindre enn 300 000 da. Så ser jeg at dere har fått et nytt kabelagentur. Kan du si litt om det? Ja, det er et engelsk firma som heter The Cord Company. Og de er i ferd med å bli et ganske stort selskap på verdensbasis. Vi er oppdaget det her merkelig ved at vi har merkelig at mange av de som tester haienlander i de største utenlandske bladene brukte kordkabel til testet. Men det har vært en lang prosess hvor vi da har funnet at det her vi vil satse på. Så nå har vi nettopp overtatt importen før nå. Så hva er prisnivået her på disse kablene? Det som utmerker seg med kordkabler, det er at den kvalitetsmessig kan sammenligne seg med de mest kjente og beste amerikanske merkene, men da til en betydelig lavere pris. Likevel så er det ikke direkte lavere priskabler, fordi at de holder et såpass høyt kvalitetsnivå. Men nå har de nettopp blitt kåret til beste kabler i de største magasinene i verden, og kabler helt under 2000 kroner. Det høres spennende ut. Dere, tusen takk. Ja, takk.